Jeg skulle gjerne støtta Redd Barna, det er ikke det, men jeg er litt redd for konsekvensene. Jeg tenker, vil jeg klare å stoppe der? Jeg er redd for at det å støtte Redd Barna bare er starten, og at plutselig en dag så har jeg blitt en sånn type som ser utenriksdokumentarer på TV, går på støttekonserter og i fakkeltog. Jeg er redd for at jeg skal begynne å gå på trommekurs og på kino for å se 3 timer lange afrikanske filmer uten dialog, og etterpå insistere på at det var interessant. Jeg er redd for at jeg skal begynne å kjøpe plater med norske artister som synger på dialekt, og samarbeide med obskure senegalesiske perkusjonister. Jeg er redd for at jeg skal begynne å gå med flagrende klær og si 'fascinerende' hele tida. Jeg er redd for at jeg skal begynne å bruke 3 kvarter på å lage kaffe, fordi jeg må knuse de garantert rettferdig handla kaffebønnene først. Jeg er redd for at jeg skal begynne å gi penger og snakke med skitne folk med fett hår som spiller lange, rare instrument på Karl Johan. Jeg er redd for at jeg skal begynne å vanke i miljøet der folk diskuterer Verdensbanken. Og jeg er redd for at jeg skal begynne å holde med afrikanske fotballag av prinsipp. Og noen må si dette her. Afrikanske fotballag er fryktelig dårlig i forsvar. Så jeg skulle gjerne støtta Redd Barna, men jeg er litt redd for konsekvensene.